Maria med i den regne, en vandring langs primstavens Maria-dager. Har du noen gang fått spørsmålet om hva som er forklaringen på at katolske og ortodoxe kristne er så mye mer Maria-sentrerte enn protestantiske kristne? Det har jeg. Og da sier jeg først vil jeg si at vi er ikke Maria-sentrerte, vi er Jesus-sentrerte. Men siden Maria henger så nøye sammen med Jesus, så går det ikke an å rive henne løs fra Jesus. Jeg tror Maria betyr så mye mer for oss i den katolske og den ortodoxe kirke, fordi inkarnasjonen er så viktig for oss. Og hvor var det Gud ble menneske? Det var ikke i Betlehem, det var i Maria. Inne i menneske Maria. Alt hos oss er mer inkarnatorisk. Vi tror ikke bare på en åndelig, usynlig kirke, men på en både usynlig og synlig, inkarnert kirke som er Jesu legeme på jorden. Vi tror med ånd, sjel og kropp. Vi har 7 nådemidler i stedet for bare 2. Alt vi tror er liksom mer kroppslig hos oss. Dessuten så tror jeg det er sånn, fordi det alltid har vært sånn. Det er ikke vi som er rare. Vi er bare vanlige kristne som tror sånn som kristne har trodd overalt og til alle tider. Det er det som er definisjonen på katolisk tro. Da Jesus hang på korset, så ga han oss sin mor som vår mor, og siden har alle kristne forholdt seg til Maria på den måten, gjennom alle århundrer. Helt til noen fant på noe annet på 1500-tallet. Kirka er vår mor. Og Maria er vår mor. Maria, hun gir oss jo en nøkkel. Hun synger selv i sin lovsang. Fra nå av skal alle slekter prise meg salig. Og mitt inntrykk er at mange protestanter føler at de ikke kan det. De kan ikke prise henne salig. For mange er Maria blitt en ikke-figur. En ikke-person, så det er kanskje tryggest å ha minst mulig med å gjøre for å unngå enhver fare for avgudsdyrkelse. Jeg tenker at i en saligprisning av Maria ligger i alle fall et element av å være som Josef, begeistret for Maria. Det ligger et element av kjærlighet og tilknytning i det. At hun er viktig for meg. Hvis du priser noen salig, så hyller du dem på et vis. Du har en hengivenhet til dem. Kirka skiller skarpt mellom adoratio, som betyr tilbedelse, og honoratio, som betyr hyllest. En slags ærbødighet, at du gir noen ære. Du kjenner det fra engelsk, to honor. Bare Gud skal du tilbe, men mennesker skal du elske og ære. Tilbedelsen tilkommer Gud alene. Det er av Guds styrkelse hvis du tilbør noe eller noen andre enn Gud. Det skjønner alle. Men ærbødighet er jo ikke nødvendigvis noe sekulariserte nordmenn anno 2020 har noe forhold til. Vi gir knapt kongen og dronningen ære. Men det er noe i den retningen vi snakker om. Det handler om å ha det rette forholdet til Maria. Hvis jeg neier for dronningen, eller du bukker for kongen, så betyr det ikke at vi tilber dem. Hvis jeg kneler foran Jomfru Maria, eller jeg bukker dypt for St. Olav, så betyr det ikke at jeg tilber dem, men jeg viser dem ære. Og dette er et kroppsspråk og et hjertespråk som inntil en stor grad har gått tapt i vårt protestantiske og sekulariserte moderne samfunn. Og det gjør det jo selvfølgelig mye vanskeligere å fatte hva det hele går i for de som ikke er katolske eller ortodoxe kristne. Jeg var protestant tidligere. 25. januar er det 12 år siden jeg gikk inn i den katolske kirkes fulle fellesskap. 12 utrolig lykkelige år. Som protestant var jeg veldig redd for å ha et feil forhold til Maria. Og det satt så djupt i meg at jeg hadde ikke engang fått alt med Maria på plass før jeg konverterte. Men jeg visste jo at den katolske kirke er kirken med stor K, og at jeg kan stole på henne. På min mor kirke. Så da tok jeg det derfra.
Og 12 år senere så jeg der, hvor dere finner meg nå. Generelt vil jeg si at som katolsk kirke, katolsk kristen, så opplever jeg at jeg har den samme troen som før, bare i en fyldigere utgave. Når det gjelder Maria derimot, så er det nok kanskje der troen vi har forandret seg mest, for egentlig ingenting, og til det dere skal få høre nå. Jeg var så grundig vaksinert mot Maria-dyrkelse hjemme, at jeg nesten følte det var galt å synge «Vi synger med Maria vår store glede ut». Men jeg gleder meg over Maria der jeg fant henne. Der jeg fant henne i sangene med sang i kirkekoren jeg gikk i. Jeg sang «Det her er rosesprunget». Med stor glede og en følelse av noe stort og vakkert. En fornemmelse av mysterium og under. Når vi sang om «Maria møy den reine, bar rosa til vår jord». Men det er også sånn at Maria ikke engang får lov til å være helt til stede selv i de sangene som handler om henne i det protestantiske Norge. I originalutgaven av «Det her er roses på», så er det ikke Jesus som er rosa, det er Maria. Og i sangen «Maria gikk i tornet snart», som den heter i den lutherske norske sangebok, så er oversettelsen en så fri diktning, der Maria har en så redusert rolle, at det nesten ikke er mulig å skjønne at en oversettelse av samme sang som er sang av «Maria var en nøy søren», som denne salmen fra Tyringen heter, i den katolske sangeboka «Lov Herren». Og jeg synes at den type ting er utrolig trist og et stort tap. For sannheten er at Maria meg den reine var høyt elsket i Norge, før danskekongen stjal kirker i Norge. Når jeg nå har våget nærme meg Maria, så har det vært fint å se hvordan hun er en del av min norske arv. Og det er det vi skal snakke om i dag. Hun er ikke et fremmed element. Hun hører til her i landet. Dette er Maria-kirken i Bergen. Dette er de vakreste altrene vi har. Og alle som er i Bergen noen gang, dere må dra innom Maria-kirken. Her har Maria fått lov til å stå omkranset av helgener gjennom 500 protestantiske århundrer. Fordi hun er så høyt elsket, fortsatt. Maria var høyt elsket i Norge gjennom andre århundrer, og fortsatt er det om lag 50 blomster som bærer Maria sitt navn. Ja, jeg må bare kjapt skyte inn siden denne boka dere opp her nå. Denne boka må alle lese. Den er helt fantastisk. Den er, vi alle som tror de vet noe om reformasjonen, må lese denne boka. Det forteller om det katolske Norge før reformasjonen og etter reformasjonen. Alle tradisjonene som ble beholdt, troen, hvordan det ble beholdt, motstanden mot reformasjonen. Alt dette kan du lese om. Masse spennende historier. Det er en sånn folkloristikk tilnærming til troen. Hverdagslivets tilnærming. Kjempespennende bok. Men her møter vi altså på nå 50 blomster bærer fortsatt Maria-navn i Norge. For eksempel Marikåpa, som jeg ser her på bildet. Flekkmarion, som jeg ser nederst til min i midten. Maria Nøkleblom. Mariauga, som er det andre navnet til for glemme jeg. Jomfru Marias fingerbød, som dere ser oppe til høyre, det er blåklokkene. Mariblom, Tusenfryd. Maria Sengehalm, Engkassen. Maria Gullsko, som heter han nydelig og fått kyretunge. For å nevne noe, Guds mor har satt sine spor i Norge. Maria i himmeldronningen. Rosen er jo blomstenes dronning, så derfor er rosen også en Maria-blomst. Og nå er riktig nok ikke pionen i rosefamilien som biologisk, men kallenavnet deres er rosen uten torne, noe som er den perfekte beskrivelsen av Maria. Og derfor er peonen også en Maria-blomst. Jeg tenkte jeg skulle fortelle legenden om Maria Gullsko, Maria Gratt, Maria Tistelen. I folketradisjonen ble det fortalt om hvordan jomfru Maria vandret i fjell og daler.
Og her en legende om tre av Maria Blomstene, gjenfortalt i en noe for kort utgave. Det hadde seg sånn at djevelen dro omkring i verden for å gjøre skade på alt det gode og vakre Gud hadde skapt. Og han sendte ut en vind som visket til alt liv som gror. Ikke tro at du er verdifull. Alle andre vekster er vakrere og nyttigere enn deg. Og jo mer blomstene så på hverandre, jo mer trodde de at det de hørte var sant. Jomfru Maria ble harm over at djevelen hadde tråkket over blomsterengene med vondskapen sin, sånn at plantene hadde blitt bitre og motløse. Derfor satte hun seg ned og snakket med blomstene. Først snakket hun med snøsøte, for glemmer jeg, som knapt ville åpne den blå kronen sin. Jeg vet at du har blitt bitter av at den onde har nærret deg til å tro at du ikke er noe verdt. Fra nå av skal du ha navnet Marilauge. Det bittre i deg skal bli til legedom for folk og fe. Gled deg nå over at du er så viselig skapt. Deretter venter hun seg til Maria-tistelen. Så kvasse torner du klær deg i. Sånn går det ofte med den som mister troen på seg selv. De blir enda mer ensomme. Fra nå skal du ha navnet Maria-tistelen. Du skal være verdifull for de som trenger deg som mat. Og plantesaften din skal være til hjelp mot forgiftning og helseplager. Du vet hvordan den onde prøver å skade deg. Derfor har du nå fått kraft til å lege andre som har fått skader eller plager. Til Tiril Tunga sa hun. Kjære deg, jeg vet at du har hatt en vond tid, og at motgangen har kostet deg mye. Men du får en oppgave av meg. Jeg vil at du skal vokse alle steder der jeg har trådt. Fra nå av skal ditt solgull lyse opp i alle bakker og fortelle at her har himmeldronningen vandret. Derfor får du nå et nytt navn. Fra nå av skal du hette Jomfru Maria Gullsko. Mange flere sånne legender, norske Maria-legender, Kongsberg-legender, finner du i disse bøkene. Maria vandrer over bergene, Maria navn i gamle blomstertradisjoner. Denne Berit Dahl Soltvedt-bok er fortsatt mulig å få, de andre må du kanskje på antikvariat for å finne. De er utsatt fra forlaget dessverre. Jeg tenker i hvert fall at når både navnene og legendene har overlevd i 500 år, så sier det ekstremt mye om hvor høyt Maria var elsket i katolsk tid i Norge. I katolsk tid i Norge var det 5 Maria-merkedager på den norske primstaven. Det var kyndelsmesse 2. februar, Maria-budskapsdag 25. mars, Maria-himmelfart 15. august, Mari-messe om høsten, som er Marias fødselsdag 8. september, og Marias unnfangelse 8. desember. Og alle disse dagene er utrolig vakre og mye fantastisk å si om Maria. Hvis du hører om primstav, så vil du si at det er krona avmerker på en eller flere av disse dagene. Det er krona fordi Maria er himmeldronningen. I det gamle testamentet var det nemlig kongens mor som var dronningen. Og i Johannes åpenbaring kapittel 12 ser Maria krona som himmeldronningen med 12 stjerner på hodet i en krans. Maria dukker opp flere steder i kulturen vår. Et annet eksempel på vakker norsk Maria-kjærlighet er det dere ser bak meg. Det er tradisjonen med at brune bærer en brudekrone. En brudekrone som er himmeldronningen Jomfru Marias krone. Og 500 år senere er det fortsatt tradisjon i bryllup der brudepar gifter seg i bunad. Katolsk tro er ikke fremmed tro i Norge. Det er vår forfreds tro. Det var den katolske kirke som brakte kristendommen til Norge. Dette er norsk brudekone med helgenfigurer som er utstilt i kirkekunstutstillingen på Norsk Folkemuseum i Oslo. Den ble antagelig laget i Bergen i ca. 1520, rett før reformasjonen. Men den øverste delen av krona, den er laget fra slutten av 1600-tallet, altså lenge etter reformasjonen. Maria er til stede overalt. Både i naturen, i kulturen, i kirkeåret og i Guds ord, fra 1. Mosebok og til Johannes åpenbaring. Og hvis du ikke har funnet Maria,
overalt i Bibelen. Så anbefaler jeg på det varmeste Lillfrist i nissen til fine bok, Maria i Bibelen og i våre liv. Den boken passer godt både for protestanter og katolske kristne som ønsker å lære mer. Jeg leste denne boken før jeg kommenterte, og likte den veldig godt allerede da. Anbefaler den varmt. Så har vi The True Devotion to the Blessed Virgin med St. Louis. Ja, dere leser navnet der. Det er fransk navn. Jeg kan ikke fransk. Den er for viderekommende. Når du har skjønt at du ikke trenger å være for Maria, da er du klar for det. Men nå trenger man få inn den viktigste Maria-tolkningsnøkkelen av de alle. Og det gikk opp et lys for meg den dagen sognepresten vår, Dom Alois Brodersen, han kunne fortelle at den katolske kirkes dogmer om Maria handler ikke om Maria. De handler om Jesus og om kirka. Dogma om at hun er jomfru er for eksempel viktig fordi Jesus var Guds sønn og ikke Josefs biologiske sønn. Dogma om at hun er evig jomfru er viktig fordi Jesus var Guds enbårne sønn. Og dogma om at hun er evig, ja, han er Gud. Og dette dogma henger nøye sammen med kristologien, med læren om hvem Jesus er, som egentlig alt med mariologien gjør. Maria var den himmelens port, porta celi, som Guds eneste sønn gikk gjennom, og etterpå kom det ingen Guds datter, eller flere sønner av Gud. De protestantiske reformatorene, Luther, Calvin og Zwingli, og katolske ortodoxe kristne, er enige om dette, at jomfru Maria er semper virgo, at hun forblei jomfru livet ut. Dette er Luthers lære, etter han ble protestant, etter han ble luthersk. Frem til reformasjonen på 1700-tallet så var dette barnelærdom for alle kristne, uavhengig av konfesjonen. 1700-tallet, altså. Så hvis du i løpet av dette foredraget ikke skjønner hva et eller annet jeg har sagt om Maria har med Jesus eller med kirke å gjøre, så må du ikke skylde på Maria. Da er det min skyld. Herrens bebudelse. Dette er en av de vakre dagene på primstaven, 25. mars. Herrens bebudelse, Annuncio Domini, som er en av de eldste kirkefestene vi har. Maria budskapsdag, som den heter i den norske kirken. 9 måneder før juledag, for å feire kirken den store dagen, da Maria sa ja til å bli porta celi, himmelporten som Gud kom gjennom til jorda. De kristne har alltid visst at livet startet der, ved unnfangelsen, ikke ved fødselen. Jesu unnfangelse er så hellig, fortettet og grensesprengende historisk øyeblikk, at det egentlig ikke er mulig å markere det sterkt nok. I kirkefesten denne dagen gjør vi det samme som vi gjør juledag. Presten og hele menigheten kneler i tilbedelse for Jesus under inkarnasjonsleddet i trosbekjennelsen. Han er blitt kjød ved den hellige ånd av jomfru Maria og er blitt menneske. Vi katolske kristne tenker på Jesus som den andre Adam, og Maria som den andre Eva. Det er en logisk slutning utifra innsikt i skriften. Vi vet at alt gikk galt for menneskene da Eva sa nei til Guds vilje. Sånn kom synden og døden inn i verden, og Adam falt med henne. Vi vet også at alt begynte å bli rettet opp igjen for menneskene da Maria sa ja til Guds vilje. Sånn kom frelseren og det evige livet inn i verden. Uten Maria, ingen frelser og ingen frelse. Uten den andre Eva, ingen den andre Adam. De hører sammen, både på en fysisk og åndelig måte. Og ved korset, ved livets tre, står de også sammen. Evas nei brakte synden og døden inn i verden. Gjennom Marias ja kom frelseren og livet til verden. Så må jeg selvfølgelig legge til at Jesus og Maria deltar i Guds frelsesplan på et ulikt plan. De er ikke jevnbyrdige. Og jeg vil sterkt presisere at Maria bare er et menneske som oss. Hun er ikke guddommelig. Det er et veldig, veldig viktig poeng. Vi tror ikke på en gudinne. I nesten 2000 år har Kristi unnfangelse gitt gjenklang gjennom Europa.
Gjennom hundrevis av år har kirkeklokkene kalt til angelusbønnen tre ganger hver dag, året rundt, med sine tre ganger tre klokkeslag. Og angelusbønnen grunnen til at den norske kirke fortsatt har tre ganger tre klokkeslag på slutten av sine høymesser. I middelalderen falt nordmenn på kne i tilbedelse på dette tegnet, der de sto og gikk i by og bygd. Og fortsatt kimer angelusklokkene fra katolske kirker i Norge. Morgen, middag og kveld. Først det tre ganger tre slag, deretter det kimi. Angelus betyr engel på latin. I de tre første slagene sier engelen Gabriel, vil du? I de neste tre slagene svarer Maria, ja. I de siste tre slagene blir Kristus unnfanget. Og deretter jubler klokkene mens vi selv gir vårt ja til Jesus og ber angelus bønnen. Vi ber deg, Herre, fyll vårt hjerte med din nåde, så vi som ved engelens budskap har erkjent at Kristus, din sønn, er ditt menneske, ved hans lidelse og kors, må bli ført til oppstandelsens herlighet. Ved ham, Kristus, vår Herre. Amen. Så neste gang du hører angelusklokkene, så be. Tenk på Herrens bebudelse, og be om å bli fylt med Guds nåde, sånn som Maria var det. Og gi ditt ja til Jesus, sånn som Maria gjorde det. Maria er et forbilde for oss. Djevelens opprør mot Gud bestod i et rungende og stolt non serviam. Jeg tjener ingen. Jeg vil være Gud. Og etter det så har all synd bestått i dette. I ulydighet mot Gud og mangel på tillit til Guds godhet. Mange tenker på djevelen som en slags jevnbyrdig motsats til Gud. Men det er han ikke. Djevelen er bare en fallen skapning. Hans motsats er ikke Gud, men skapningen Maria. Det er derfor djevelen hater henne så intenst, som jeg kan lese om i Åpenbaringen 12. Det er det som er avbildet. Maria er den store kontrasten til djevelen. Hun er ydmyk. Hun stoler på Guds godhet. Og hun gir seg helt til Gud ved sitt fiat. Sitt la det skje. Se, jeg er Herrens tjenerinne. La det skje med meg som du har sagt. Sånn gjør det mulig for frelseren å komme til verden. Maria etterlever troens lydighet på fullkomment vis. Derfor er hun et stort forbilde for oss. Hun tar imot engelens budskap i tillit, full tillit. Hun tror virkelig at ingenting er umulig for Gud. Hun samtykker, det skjer meg som du har sagt. Og Elisabeth sier om henne, salig er hun som trodde at det Herren hadde sagt til henne skulle gå i oppfyllelse. Det er for Marias tros skyld at alle slekter skal prise henne salig. Troen hennes vakler aldri livet gjennom, ikke engang i den siste prøvelsen, da sønnen hennes døde på korset. Dette er et utrolig vakkert bilde. Det viser det første møtet mellom Jesus og døperen Johannes. Noe av det mest talende som er sagt om Maria, det står i tidebønnene for en av festene hennes. Der kalles hun Adams datter og Guds mor. Og det er hele vår frelseshistorie i et nøtteskall. Maria er et menneske, og bare det. Det vi bekjenner når vi sier mater, det er Guds mor. Det er en sterk Kristusbekjennelse. Som alt annet Maria handler også denne titelen om Jesus. Vi bekjenner at sønnen hennes er faktisk Gud. Den svenske presten Anders Pils han skriver, dette svimlende faktumet, at en jente i tenårene fikk bli Guds port inn i verden. Det tar ingenting bort fra Guds herlighet. Det innebærer ingen subtraksjon i den tilbedelse vi bare får gi til den ene sanne Gud. Det gjør hans herlighet større. Maria forholder seg ikke til Jesus som en pluss en av de to, som to konkurrenter om oppmerksomheten, men som en gange en er lik en.
to som samverkar I den samme planen, men ikke på det samme planet. Maria helt og holdent en skapning. Skaperen den uendelige nedlater seg til å samvirke med skapelsen det endelige. Maria ikke en distraherende faktor I utkanten av scenen. Hun prototypen for det troende menneske. Kalt til å bli Kristusbærere. Og føde Kristus til verden gjennom vår måte å leve på. Det var Anders Pils. Dessuten så navnet Guds mor hentet direkte fra Bibelen. Faktisk. Elisabeth kaller henne for nettopp dette. Herrens mor. Elisabeth sier, Benedikta to, velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten I ditt mors liv. Men hvordan kan det skje at min Herres mor kommer til meg? Og da, når vi først er inne i latinens vakre verden, så tenker jeg det passer til et lite avbrekk med dikt av Dominikanermunken, Pater Arnfinn Haram. Dette diktet fra diktsamlingen hans Babylons Harpe, som utgitt på Efrem forlag. Jeg må bare forklare litt latin først. Mater Dei betyr altså Guds mor. Benedicta II betyr velsignet du, Elisabeths hilsen til Marie. Ecce Mater Tua betyr dette din mor. Det var det Jesus sa til disiplene Johannes ved korset. Mater Dei, hva vet jeg om deg? Det så mange som har freistet å viske bort biletet ditt, vekk fra øyne, vekk fra hjerte, gjør deg som tror på sonen din. Hva skal det tjene til å stoppe munnen på deg som priser deg selv? Skrifter heller ikke opp med sin tale. Elisabeth helser deg like fullt som velsignet mellom kvinner, Benedicta II. Og han, som deg vil ære ved å glemme deg, taler tungt og tyder deg fra krossen. Ecce mater tua, og jeg svarer mor. Dette nære morsforholdet til Maria ønsker Jesus at vi alle skal ha. Vi som hans brødre og søstre. Han ønsker ikke at vi skal være morløse. Han har gitt oss sin egen mor til vår mor. Det som var å gjøre Maria sin hovedoppgave, det å gi oss Jesus. Og gjøre han tilgjengelig for oss, og dra oss nærmere han. Hun peker og peker og peker på Jesus og sier, det han sier dere, det skal dere gjøre. Og det ingenting Maria heller vil enn å vise oss Jesus. Guds sønn, Marias sønn. Og så mye vet jeg som mor selv. Ikke noe menneske I bedre øyne enn hans mor til å hjelpe deg og elske ham og hele hjertet. Jeg skal kjapt ta en tur innom Marias forstørrelsesglass før vi skal videre til neste Maria-dag som Marias himmelfart. Men jeg må bare dele dette som den viktigste lærdommen om Maria som jeg har fått disse 12 årene. Det ikke sant at hvis du blir glad I Maria, så tar du bort fokuset fra Jesus. Tvert imot. Når du tar Maria I hånden, så fører du deg alltid til Jesus. Og hun sier det han sier til deg skal gjøre. Bare prøv. Jeg kan nå gi deg forstørrelsesglasset som Maria holder I hånden. Hva tror du skjer hvis du tar imot det forstørrelsesglasset? Jeg oppdaget nemlig I Jomfru Marias forstørrelsesglass, og leste dette sitatet her av Pave Benedikt. Mary's greatness consists in the fact that she wants to magnify God, not herself. Marias storhet består I det faktum at hun ønsker å opphøye Gud, ikke seg selv. Men jeg leste det jo som dere gjorde nå, på engelsk, og magnify betyr to ting på norsk. Å opphøye, eller å forstørre. Og på engelsk så heter det et forstørrelsesglass, Magnifier. Så når Maria sier min sjel oppe I æren, så sier hun på engelsk My soul magnifies the Lord. Fant vi en forstørrelsesklasse? Hvem var det som ble større når du så gjennom det? Herren, så klart. Maria retter aldri forstørrelsesklasse hos seg selv.
Du ser det også i ikonene og i den kristne kunsten, der Maria alltid peker på Jesus eller slår blikket ned mot ham. Det handler alltid om Jesus og aldri om henne. Når du nærmer deg Maria, peker hun på Jesus og drar deg mot ham. Og hver gang du ser gjennom det forstørrelsesglasset som hun rekker deg, vil du oppdage at Jesus vokser og blir større i livet ditt. I Marias lovsang på latin Magnificat, så synger Maria dette. Han gjorde storverk med sin store arm, men de små opphøyde han. Ikke de store og stolte. Gud opphøyde tenåringen Maria til å bli den som bar tidenes frelsesplan inn i vår verden. Og djupest sett så er det det vi alle er kalt til. Guds ord skal også inkarneres i oss. August. Denne dagen feirer vi en annen primstart Maria-dag. Marias himmelfart. Her har vi også et dogme om Maria. Og dette er et av de dogmene som egentlig handler om kirka. For hvorfor er det et poeng at Maria ble oppsatt inn i himmelske herlighet med både kropp og sjel? Det er fordi det viser oss at legemets oppstandelse er reell. Det er en oppfyllelse av det løftet Jesus har gitt alle som følger ham, og at vi også vil bli tatt imot i paradis. Helt fysisk, helt virkelig. Denne læren om Marias opptagelse i himmelen har blitt utrolig fremmed for protestanteren i dag. Men i mange århundre var den en del av luthersk kristendom. Luthersk kristendom. Jeg måtte bare se om jeg har egentlig et bilde her av norsk altertavle fra lenge etter reformasjonen som viser nettopp Maria sin himmelfart. Luther selv holdt dette for å være sant. Så å hevde at den katolske kirke fikk en ny lære om Marias opptagelse i himmelen i 1950 er like korrekt som å si at treenighetslæren var en ny lære som oppstod på kirkemøtet i Nikea i år 325. Kan en så finne resonansbunn i skriften for læreren om Marias opptagelse i himmelen i skriften? Ja, det kan du. Når vi vet at Gud kunne ta både Enoch og Elias opp til himmelen med sjel og legeme, så er det vanskelig å forstå at denne æren ikke kunne bli hans sønns mor til ære. Noe blir ikke sant fordi det står i Bibelen. Noe er sant fordi det er sant. Og når vi vet at kirke helt fra de tidligere tider har feiret denne læreren i liturgien, da stiller han seg på sidelinja, kirkelig sett, om han hevder noe annet. Og for alle som vet hvor viktig relikvier er for katolske ortodoxe kristne, det faktum at det ikke er ett eneste sted i verden finnes noen som hevder at de har en eneste bitteliten relikvier fra Marias kropp, betyr bare en ting, at hun faktisk ble tatt i himmelen med sjel og kropp. Og at dette er noe kirka har visst hele tiden. Så. Nå kom det litt feil rekkefølge. Her kom Marias rene hjerte, men egentlig vil jeg ha Marias fødselsdag. Ja. 8. september feirer vi en av de andre Maria-dagene fra primstaven. Det er Mari Messe om høsten, heter den, på primstaven. Det er Marias fødselsdag. Det er faktisk bare tre personer som kirka feirer fødselsdagen til. Det er Jesus, det er Maria, og det er Johannes, døperen. Og her tror jeg at jeg må si noe om helgenene generelt, der Maria altså er den fremste. For det som den katolske kirke lærer om helgenene er bare en logisk konsekvens av den kristne troen på oppstandelsen. Jesus selv sier: Men om de dødes oppstandelse, har dere ikke lest hva Gud har sagt til dere når han sier: Jeg er Abrahams Gud og Isaks Gud og Jakobs Gud. Han er ikke en Gud for døde, men for levende. Alt hva den katoliske og ortodokse kirke lærer om Mariehelgenene er bare en logisk konsekvens av dette. At Jesus sier at Gud er ikke en Gud for døde, men for levende. Det er ingen som kan be til Maria eller be til helgenene, men vi spør dem om forbønn. Å tilbe en menneske er den største synd. Det er avgudsdyrkelse. Det fordømmer kirka selvsagt. Vi
Men Maria arbeider jo med andre om å vise henne ære. Vi som er katolske ortodoxe kirkene, kristne, tilber ikke hverken Maria eller helgene, eller noe annet enn den treenige Gud. Men dette gjelder kristne troen. At døden bare er en overgang. De troende som har gått foran oss er ikke døde. De lever. Og de er forenet med Jesus. Han ber for oss. Og de som er forenet med ham ber også for oss. I Guds fullkomne fred. At han vender seg til de hellige og spør om deres forbund var selvsagt i kristenheten helt fram til 1500-tallet, fordi Gud er de levende og ikke de dødes Gud. Dette strider ikke mot skriften, men er en innsikt i skriften. Kirken er en og udelelig, og ikke engang død kan skille oss, fordi vi er forenet med hverandre i Kristus. Vi er et med de som har gått foran oss. Det er synlig i kirken som har en delt altering. Den andre delen av alteringen er i himmelen. Og det blir synlig også i åpenbaringen av Jesus på Tabors fjell. Der kommer hele kirka til syne, både den synlige og den usynlige delen, representert ved Moses, Elias og de tre apostlene. Hele kirka er Kristi legeme, og Jesu kropp er ikke begrenset av de jordiske kategoriene tid og legeme. Heller ikke er begrenset av døden. Jesus selv sier, «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg, skal leve om han enn dør. Og hver den som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø. Tror du dette?» spør Jesus. Og det tror jeg. Jeg lever livet mitt i troen på alt det jeg bekjenner i trosbekjennelsene, inkludert troen på de hellige samfunn, communio sanctorum, fellesskapet med de hellige, og jeg merker at det bønnefellesskapet virker. Gud svarer på bønn fra alle oss som er hans, enten vi befinner oss her eller der. Helt til jeg er hjemme hos Gud bæres jeg av Kristus, av kirkens tro og kirkens bønner. Jeg lever ikke livet mitt alene. Jeg reiser ikke alene. Jeg er omgitt av de hellige samfunnene i himmelen og på jorda. Jeg er aldri alene den lange veien hjem. Det er min tro. Det er kirkens tro. Så hopper vi tilbake da, til Norges rene hjerte. Dette er en dag som ikke står på primstaven. Og det er fordi den flytter på seg. Primstaven er jo sånn, den følger den kalenderen i dagene som er faste hele tiden. Sant? Du finner ikke påsken på primstaven, for den flytter på seg. Og Jomfru Mariens rene hjerte flytter opp på seg. Sammen med festen for Jesu hellige hjerte. Jesus sier, «Salige er de rene av hjerte, for de skal se Gud.» Og mens Jesu hellige hjerte alltid avbildes med torne, så avbildes Marias rene hjerte med roser og sverd. Da Marias sønn ble korsfestet, gikk Simon sin profeti i oppfyllelse. Ja, også gjennom din egen sjel skal det gå et sverd. Gud kom til verden gjennom Maria, og det fyller meg med ærefrykt. Gud kunne bli menneske i Maria fordi hun var helt hans, helt ren, helt åpen for ham. Hun tvilte ei i sin tros og from på Herrens bud i helligdom, som det hette i den nydelige middelalderavisa, Maria var en møys og ren. For øvrig en av de linjene som ble borte i den lutherske oversettelsen i Norsk Salmebok. Jeg ber Gud om å gi meg et hjerte som Maria, som ikke søker min egen vilje, men bare Guds vilje. Den neste festen heter Conceptio Maria. Jomfru Marias uplettede unnfangelse. Det er Maria sin unnfangelsesdag. Og det er altså ikke her, det handler ikke om at hun unnfanger Jesus, det handler om at hun selv blir unnfanget. Ja, ok. Så. 8. desember feirer med hennes unnfangelse, og den festen er så viktig at den er merket av på primstaven. Dette er dagen da Gud skapte Maria.
Det betyr at nå det like før Messias var blitt til. Herrens komme nær. Og både den katolske kirke og den ortodoxe kirke lærer om Maria at hun var alltid ren. Eller full av nåde, som engelen Gabriel uttrykker det. Festen for Marias upletta unnfangelse 8. desember er enda en av de vakre Maria-dagene som ofte blir misforstått av nåtidens protestanter. Men det sånn at allerede den tidlige kirke og middelalderens kirke lærte at Gud bevarte Maria fri fra arvesyndens plett, helt fra unnfangelsen hennes i mors liv. Dette kalles hennes uplettede unnfangelse. I den katolske kirke har det formelt vært et dogme siden 1854, det vil si en trossannhet som alle katolikker er forpliktet på. Det er ikke en ny lære som ble oppfunnet da, like lite som treningslæren ble oppfunnet inn i kjær i 325. Men her er det som trengs å presisere som hensyn til denne festen. I likhet med alle andre mennesker har Jesu Jomfru Maria mottatt all nåde gjennom Jesus Kristus. Det vil si at Maria også ble frelst gjennom Kristi offerdød, ved Jesu frelsesverk alene. Men Gud lever i evigheten. Han vet alt på forhånd. Derfor kunne han på forhånd befri Maria fra arvesyndens plett. Og på den måten gjorde Gud faderen hennes litt tabernakel, og en ren og verdig mor for sin sønn. Det gjør ikke at Maria blir mindre menneskelig. Det gjør henne mer menneskelig. Hun blir sånn som mennesket var skapt til å være. Og når man minnes Marias unnfangelse i adventstida, så blir man minnet på den unike og helt avgjørende posisjonen hun har i frelsehistorien. Samtidig blir man minnet på hvordan vi alle er kalt til å være Maria. Kalt til å være mennesker som lar Guds ord forbli kjød og virkelighet i oss. Mennesker som bærer Kristus inn i verden. Som kristne leser vi Gamle Testamentet i lys av Nye Testamentet, og da er det lett å se mange paralleller. Maria er tempelet der Herrens hellige hellighet bor. Hun er tabernakelet. Hun er paktens ark som rommer Guds ord. Og vi er også templer. Vi er templer for den hellige ånd. Vi er kirka. Vi er Kristi legeme på jord. Og Guds liv fortsetter å utfolde seg i oss som lever med tro, lever med kjærlighet. Alt du oppdager om Maria, gir deg nye innsikter i hva kirka er og hvem Jesus er. Hun fører deg alltid nærmere Jesus. Så gjør som Maria. Ta imot Jesus og bær ham ut i verden. Så har vi julen da. Juleevangeliet er en fortelling du kan krype inn i. Du kan være der sammen med Maria som elsker Jesus. Sammen med vismennene som tilber ham, og med hyrdene som lovpriser Gud. I tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne. Så når det er jul, lukk øynene og bli med Maria til Betlehem. Det er ingenting hun heller vil enn å vise deg Guds sønn, Marias sønn. Så kommer vi til den siste, femte dagen, som er Maria-dagen på Primsdalen, og det er kyndelsmesse. Det er også en Maria-dag. For det er sånn at Jesus ble båret til tempel av sin mor, jomfru Maria, og den hellige Josef. Dette var en viktig merkedag i Norge i katolsk tid, og den beholdt posisjonen lenge. Dette var en fridag og en helligdag, helt til danske kongen opphøver den i 1771. Hvorfor kalles det kyndelsmesse? På latin så het messa tidligere Missa Candelarum, av candela, som er latin for vokslys. På denne dagen var det, og er det fortsatt sånn, at kirken innvier og velsigner alle rituelle lys som skal brukes i kirka hele året. I tillegg, alle de troende får med seg hjem lys fra messa, og de lysene tar med oss hjem som et tegn på Kristus, verdens lys. Min mormor, hun hadde en bunadsølje som var hul. Hun kom fra Hardanger.
Og i katolsk tid i Norge så var det vanlig at kvinnene oppbevarte restene av de hellige lysene fra kyndelsmesse inne i de dyrebare søljene sine. Fortsatt er det sånn at vi tar med oss lysene fra kyndelsmesse og hjem igjen som små skatter som vi tar godt vare på gjennom året. Vi tar de frem til de tilfellene når det er noe helt spesielt man vil be for til å løfte opp til Gud. Kyndelsmesse er den vakreste kirkefesten vi har. Får det med deg 2. februar. Til slutt så skal jeg bare si noe sånn kort om altså, jeg må finne verkene mine. Ja, jeg tror dere ser hva jeg skal si noe. Det er Rosenkransen. Det er ikke stille 14. Der, sånn. Flott. Rosenkransen er en syntese av evangeliet. Det er en Jesus-meditasjonsbønn der man mediterer over ulike hendelser i Jesu liv. Maria selv oppfordrer oss til å be Rosenkransen hver dag, så selvsagt er det også din anbefaling. Men det gjelder her som ellers i bønnelivet. Det som du kan, og ikke som du ikke kan. Hvis du ikke klarer å få bedt hele Rosenkransen, så be en dekade. Jeg ber i alle fall Hilde Maria minst en gang om dagen. Og be gjerne Rosenkransen i det du sovner. Ta Maria i hånden og la henne hjelpe deg med å sovne i Guds fred. Noen av oss kommer til å dø om natten, og ingen vet hvem. Da er det godt å ha øvd seg på å overgi seg til Guds hender hele livet. Og ta Marias hånd, be for oss syndere, nå og i vår dødstid. Kanskje kommer din dødstime, så plutselig at du ikke klarer eller rekker å be da. Det har jeg tenkt. Det er ikke sikkert at jeg rekker å be da. Men det trenger ikke jeg å være redd for, når jeg hele livet har bedt for akkurat denne timen i mitt liv. Denne timen er allerede de tryggeste hender. I tillegg så bærer jeg selv skapularet, som jeg mottok hos Karmelittmannen i Karmel i Tromsø, 10.10.2010. Vår fru av Karmelverkets brune skapular er et tegn som er anerkjent av kirken, og som av Karmelittordenen blir sett på som en ytre påminnelse om Jomfru Marias kjærlighet til menneskene. Det er også et uttrykk for menneskenes tillit til Jomfru Maria og deres ønske å fortsette om å leve sitt liv etter Marias forbilde og eksempel. Det er en fantastisk fin ting. Jeg anbefaler alle å bli med i skapularfellesskapet. For du trenger ikke å dra til Tromsø forbi det. Du får et skapular i St. Olav bokhandel, og Pater Paul eller Pater Josef har ritualet for å sette deg opp og sende da papirene til kammer. Så, det var egentlig det jeg hadde å si. Jeg tenkte bare jeg skulle tipse om at mye av dette foredraget har jeg sagt før i Arendal. Så du kan, hvis du vil lese det om igjen, så finner du på bloggen min. Og hvis du vil lese mer om Maria, for det er mye mer å si enn det jeg har rukket å si nå, så finner du i høyre margen en tag som heter Maria. Hvis du trykker på den, så får du veldig mange artikler som handler om noe med Maria. Og så har jeg laget en spillelista på Spotify, som heter Kirke og kormusikk fra 2000. Der er det mye vakker Maria-musikk. Til sist så vil jeg bare si, ikke vær redd for Maria. Ikke vær redd for å bli klar henne. For du klarer uansett aldri å elske henne høyere enn det Jesus gjør.